I denne videoen skal vi se på hvordan du kan spille inn en talking head video, en green screen video eller en screencast video i Stream-verktøyet fra Microsoft. Stream har kommet i en ny versjon, en såkalt 2.0 versjon, der disse mulighetene ligger enkelt tilgjengelig for de fleste lærere og elever i Norge som har tilgang til Office 365. La oss først se hvordan du finner Stream. Når du har logget inn i Office 365, så trykker du på disse tre prikkene oppe til venstre, og så trykker du på Stream. Da kommer du til denne siden, og da trykker du på den røde knappen som heter Ny innspilling, som ligger oppe til venstre, og du kommer til dette vinduet. Det første jeg skal vise deg er hvordan du spiller inn en video, og hvis det sitter et menneske i videoen, sånn som jeg gjør nå, så kaller vi det for en talking head video. Men aller først, la oss se på noen innstillinger oppe til høyre. Oppe til høyre her kan du slå av og på kamera og av og på mikrofonen. Du har også på disse tre prikkene så har du mulighet for å velge et annet kamera. Du har mulighet til å velge en annen mikrofon. Og du har også muligheten til å speilevende videoen hvis du måtte ønske det av en eller annen grunn. Så når du gjør deg klar for opptak så ser du på kamera og så trykker du på record. Da er vi i gang med å spille inn en video som på en enkel måte kan brukes av norske elever og lærere. Trykker på stopp, og da er jeg egentlig ferdig med denne innspillingen, og da går jeg på neste for å lagre. Men la oss ikke bruke tid på det, for det er lik prosess uansett hvilken av disse tre filmtypene vi skal bruke. Så jeg trykker nå på retake, for det jeg skal vise deg nå er hvordan du spiller inn en superenkel green screen video. Og bare allerede nå, vær klar for, det er ikke alltid det er den beste kvaliteten her. Så nå velger jeg meg en eller annen bakgrunn, for eksempel denne koselige blå himmelen med en strand foran. Trykker jeg på den. Og så trykker jeg på close, og da ser dere at plutselig kommer jeg fram på en strand og kan spille inn en video. Og som du ser så har jeg en sånn dårlig omriss rundt meg, så dette er jo på ingen måte en perfekt green screen verktøy. I Talking Head, vanlig video, og i green screen så har vi en verktøylinje som ligger borte til høyre. La oss ta en kjapp titt på hva den har å by på. Det første det er at jeg kan trykke her på tekst, trykker her. Og så velger jeg meg en teksttype, trykker på den teksttypen jeg måtte ønske, og så skriver jeg inn en tekst. Jeg skriver inn navnet mitt, og så trykker jeg på den, og så kan jeg flytte... Oi, der flyttet jeg feil, der flyttet jeg selve videoen av meg selv. Flytter jeg den rundt her, og så har jeg muligheten til å gjøre litt andre ting. Jeg kan velge forskjellige farger, og så videre. Jeg kan også tegne, så hvis jeg vil tegne noe på skjermen, så har jeg mulighet til det. Jeg har mulighet til å legge på forskjellige filter. Skal jeg få en gammeldags film for eksempel, så kan jeg gjøre det. Jeg har muligheten til å legge på koselige rammer som legger seg rundt filmen min. Da må du bare passe på at du kommer inn i selve videobildet fremdeles. Jeg kan legge inn bilder, så jeg kan trykke her og legge inn et bilde av meg selv for eksempel, eller hva det skulle være å illustrere, og alle disse tingene kan jeg flytte rundt på skjermen, og jeg kan speilvende de og så videre. Jeg kan dra de større, mindre og så videre. Akkurat nå så sletter jeg dette bildet, og jeg tar også og sletter denne her ringen, og så gjør jeg meg klar for green screen innspilling. Og her trykker jeg på record. Velkommen til denne dagen på stranden, der vi skal se på hva vi kan leke og lære på stranda. Og stopp for å gjøre meg ferdig der også. Jeg vil gjerne vise deg en ting til i forhold til green screen. Det er nemlig muligheten der du kan legge inn dine egne videoer eller dine egne bilder. Så hvis jeg trykker på denne knappen her, så trykker jeg på den. Og her kan jeg faktisk gå inn og legge inn et bilde eller en video. Så hvis jeg nå tar et bilde, så plutselig plasserer jeg meg selv inn blant mine kollegaer. Og her vil jeg også henvise til, titt på denne knappen oppe til høyre her. Der kan jeg flytte meg til høyre, venstre og i midten. Og jeg har også muligheten til å klikke på bildet og gjøre om størrelsen til meg selv. Så hvis jeg nå for eksempel skal erstatte meg selv på dette bildet, så må jeg liksom vri meg over i samme greie da, og så kan jeg snakke mens jeg liksom er sammen med kollegaene mine.
Og så helt til slutt da, skal jeg vise hvordan du kan legge inn et skjermbilde. Nå har jeg startet en PowerPoint i bakgrunnen her, og så velger jeg dette valget her, Screen as Background. Trykker jeg på den, velger skjermen det gjelder, trykker på del, og så må jeg da flytte, nå skal jeg øyeblikkelig gjøre meg klar til å trykke på record, men jeg flytter nå nettleseren min ut av bildet, og så kan jeg gå inn, og så kan jeg, som dere ser her, så velger jeg nå hvor jeg skal være i bildet. Jeg kan igjen velge hvor stor jeg skal være, men jeg gjør meg litt mindre, da, så jeg ikke går over teksten her. Og så trykker jeg på record, og så flytter jeg den ut av skjermen. Ja, dette et eksempel på hvordan jeg spiller inn en video med en PowerPoint som bakgrunn. Her kan jeg gå videre i PowerPointen og spille inn. Så trykker jeg på stopp, og så kan jeg nå trykke på neste da, for å vise ja, deg hvordan det ser ut. Ja, dette et eksempel på hvordan jeg spiller inn en video med en PowerPoint som bakgrunn. Her kan jeg gå videre i PowerPointen og spille inn. Her hadde det vært lurt å plassere meg nede i høyre hjørne, ja, og gjort det sånn at jeg hadde planlagt i forhold til hvordan dette skulle bli seende ut, slik at det var ledig plass i PowerPointen, for eksempel nede i høyre hjørne. Og til slutt skal jeg vise da hvordan du spiller inn en screencast i Stream. Og da er det viktig at du har gjort klar i bakgrunn, sånn som jeg har gjort her nå, hva du skal ha som bakgrunnsbilde på innspillingen. Du kunne selvfølgelig også hatt en PowerPoint her. Da trykker jeg på denne knappen som heter Record Screen, og da vil den begynne å telle ned 3, 2, 1 som i de andre tjenestene. Jeg trykker på den, og trykker her på Start Screen Recording, og så bytter. Så velger jeg det skjermbildet han skal ta, og så trykker jeg del, og så teller han ned, og jeg bytter. Velkommen til studiet IKT med uke, og her ser du en åpen versjon av dette studiet. Og så må jeg trykke meg tilbake her igjen, og trykke på stop recording. Vit at når du får opp denne forhåndsvisningen og klikker på den linjen her nede, så kan du gå rundt og så kan du velge for eksempel, jeg snakket jo ut i dette klippet, så hvis jeg vil for eksempel ta vekk det, så kan jeg dra vekk slutten her, og så kan jeg høre hvordan det blir. Sånn, og det ble bra. Og da trykker jeg på confirm i forhold til opprettelsen Velkommen av denne. Velkommen til studiet. Da er jeg ferdig, og da kan jeg trykke på publisere. Og da har jeg muligheten til å publisere den opp til OneDrive. Nå lastes den opp i min sky med mitt brukernavn og passord. Og nå er vi inne i denne tjenesten, og da vil jeg også benytte muligheten til å vise deg disse flotte funksjonene her borte til høyre. Her kan du laste opp et miniatyrbilde, eller så får du det som automatisk blir tildelt. Du kan legge på teksting, og det er vi jo påbudt til i disse dager, så da kan jeg trykke her på generere, og så velger jeg språket norsk bokmål, og så trykker jeg på generer. Nå går det noen minutter, og så får jeg automatisk teksting på videoen min. Jeg kunne dele inn i forskjellige kapitler hvis jeg måtte ønske det, og jeg kan legge på kommentarer for å utdype hva filmen handler om, og jeg kan legge på støydemping uten at jeg pleier å bruke de to siste funksjonene. Og før vi deler denne filmen, så kan det være greit å gå opp her til venstre og gi filmen vår et unikt navn. Vi skriver inn filnavnet og bare klikker der og trykker Enter. Og så går vi til slutt bort i høyre hjørne og trykker på Del. Og da kan vi kopiere koblingen til et bestemt klokkeslett, eller vi kan lage en innbyggingskode, og det er spennende. For hvis vi da har et HTML-redigeringsverktøy, for eksempel et LMS, så kan du lime inn et videovindu av denne filmen. Så går jeg på del, og her kan jeg velge hvem som skal få tilgang til dette her. Hvis jeg vil vise det utenfor institusjonen min, så har jeg alle med koblingen. Den kan det hende at noen institusjoner har deaktivert. Og så velger jeg om de skal kunne redigere. Nei, det tenker jeg ikke at de skal gjøre, så jeg trykker bare på vis. Og så blar jeg meg helt på slutten her, og så kunne jeg si at den skal bare være tilgjengelig så og så lenge. Den la jeg stå åpen, og jeg kunne gitt passord. Den la jeg også stå åpen i denne omgang. Og så trykker jeg på bruk, og så trykker jeg på kopier, og så trykker jeg på kopier en gang til. Og det er denne koblingen som jeg kan dele med mine brukere, for at de skal kunne se den videoen som jeg nå har laget.